Det var en gang for lenge, lenge siden at Espen Askeladd skulle ut for å hugge ved til familien. Trærne må hugges tidlig, hadde far sagt, så de kan tørkes til vinteren. Og Askeladden stilte gladelig opp og hjalp til. Solen skinte så fint, fuglene kvitret og sang, og Askeladden fant det største og fineste treet i hele skogen. Han slengte sekken ifra seg og skulle til å hugge. Da han hørte en merkverdig lyd. Hæ? Askeladden hadde aldri sett noe slikt før, så han ble meget, meget forundret. Til tross for den forunderlige flygende skapningen, måtte treet hugges før solnedgang. Og Askeladden hadde sett merkelige skapninger før, så dette skulle nok gå bra. Askeladden visste det ikke enda. Det her står ikke i fortelling. Men han befant seg på treningsområdet til en gruppe opprørere som hadde stasjonert seg i skogen for å diskutere og praktisere politiske og religiøse motiver. Aldri en god idé, men Askeladden bestemte seg for å se hva de holdt på med. Askeladden gikk og gikk, langt og lengre enn langt. Plutselig får han øye på en merkelig skapning der inne i skogen. Askeladden fortsatte å gå, men det gikk ikke lenge før han oppdaget et stort, ukjent monument, ulikt noe han hadde sett før. Kan du drite i det her? Askeladden found himself in a destroyed and war-ridden Oslo city, in a future where destruction and fear is something new for them. Askeladden was scared out of his mind. He tried to run away from this brutal war zone. But why did he run? Did he believe that there's a better place somewhere? As he was running, he gradually understood that he was only a puppet running from one story into another one. Why is he trying to stay alive? His life is only a fairy tale where I am the architect, where I am God. Suddenly, it all went pitch dark and quiet.
Hva er det du driver med? Dette er en barnefortelling. He continued to run further into whatever he thought would be a better place. But deep inside he knew that the voice was the master. The voice was the creator. The voice needed to be stopped. All of a sudden, Askeladden found himself in front of a giant skyscraper. Askeladden knew what he had to do. As he ran higher and higher, his brain triggered flashing images before his eyes, where he could see all the inventions of mankind and all the horror they caused. Askeladden burst through the door where the narrator was sitting, and looked at him with fear and hatred in his eyes. Askeladden grasped his axe, and the narrator knew then that he was indeed the most fantastic narrator that this world has ever seen. Askeladden prepares his axe, and he knew that dropping down the blade on the narrator's neck would bring it all back to normal.